kommer på 200 km i timen, 10 meters høy, og en brant sving for at den hovedet framfor publiken. Kommer det snart rundt sin egen midtpunkt eller noshjul, og det en kvalifiserad manøver for å holde høyden. Det en ganske tung helikopter, så det svårt å manøvrere den. Kommer en hovedring i sidled.